på ski I Rånåsen. Her det 2 kilometer, fin løype, og fortsatt litt sliten etter helga så klart, men det veldig fine skiforhold, og det det viktigste. Man får trent bra her I Trondheim og Granåsen, og det setter vi pris på. Så nå skal vi på Mølla og prøve den.